18 begynte med en tanke. Produsere så mye film som mulig og bli best på det. Ved engasjerende og visuelt interessant filmproduksjon finnes ikke grenser for hva man kan få til. Det har ikke vært lett, men det indre drivet å få til har pushet meg videre og fått meg hvor jeg i dag. Og dette resultatet. Thank you.